Dette er historien om øysamfunn på Trøndelagskysten som i generasjoner har trosset all slags vær og motbør, og som har hatt en fantastisk evne til å finne nye spor ved veis ende. Dette er også historien om gründere som så muligheten i svart hav, og det er en fortelling om hvordan hardt blodslit gradvis ble til et økonomisk eventyr og et oppsving på kysten uten sidestykke. I løpet av snaue 40 år har lakseoppdrett blitt til en av landets aller største eksportnæringer. Dette er en unik historie som mange ønsker å ta del i. Tror dere at de startet på Hitra? Frøya. Nei, det jeg vet ikke jeg, nei. Det startet på Hitra, ja. Frøya. Hitra. Håveren Sivert Grøntvedt, som var en av gründerne der. Startet på Frøya. Men det var sikkert mange som vet det mye bedre enn meg, sånn. Men å treffe på rettene, det... Hva sier jeg dødt løp, da? 100% sikkert ikke. Vi rundte sjøen og sette garn, og lukka hang i et snøre. Ja, livet her, der folks kraft i jar, der vekst vi går og er sjøre. Mange av de første oppdretterne hadde sin bakgrunn og erfaring fra de tradisjonelle fiskeriene. Det ble så nervepirrende, det var sånn hard konkurranse, at jeg fikk noe i nervene av det. Ung skipper, og han vil bare kaste, og jeg som er ansvaret for nota og båten da, og kallene. Så det, jeg var sprengt. Nei, slutt, ja. Man har et spisestuebord stående der. Så var vi 8-10 arbeidskarer. 10-12 var det vel. Jeg gikk opp i Barentshavet på Lodda, ja. Så var det flere ganger vi fikk laks satt i. I Lodda. Og så begynte vi å snakke. Han Sivert var på en annen båt, så begynte vi å snakke oss imellom at faen, det hadde vært artig å prøve med lakseoppdrett. Og det, vi snakket noe mer og mer. Vi snakket med et par år om det. Men vi snakket ikke noe annet folk. Vi var redd for at det var noen som kom før oss. Så da bestemte vi oss til å begynne med oppdrett. Og det var i 70. Nei, det var jo tilbakegangen som var i fiskerinæringen på det tidspunktet, for jeg har selv vært med i fiskerinæringen. Og det var vel for å finne noe nytt å begynne med, for å skape noe arbeid. Så det var det som var opphavet til at vi startet opp.